Hejsan folkens och hjärtligt välkomna tillbaka till min kanal. Nu tänkte jag ha en setup-video som många av er har spurt om. Så jag tänkte sån, ja, why not? Vi kör på, okej? Okay? Så det första vi kan starta med. Okej, okay, här har vi en PlayStation 4-kontroll, så har vi en PlayStation 4 och en TV och ett kamera. Så hvis jeg går litt videre, så har vi... Ok, vi kan begynne med musen min. Det er fortsatt en Wishmus, siden sist jeg hadde sett opp video. Vanlig Wishmus. Og så har vi en høytaler. Ja, en høytaler. Og så har vi en harddisk der jeg lagrer masse ting inn på. Som er 6 terabyte, og jeg har brukt 4 terabyte av den. Og så har vi bare litt sånn stash, you know? Sånn, ja, en sånn deksel og små figurer. Så har vi en sånn her, som vi kan bare gjøre med. Ja, det var ikke akkurat så spennende. Så har vi en demon eller noe sånt. Så har vi PC-en min, og så... Det er en HP-PC. Gaming-PC. Og så har vi bare noe sånn stash der. Og så har vi en hest, og så har vi et lys, og så har vi en hund. Og så har vi bare liksom på siden her. Så har vi skjermen min, og så har vi et kamera, et webkamera, som er 27p, så jeg burde egentlig oppdatere det snart. Skjermen min er bare en skjerm som jeg hadde i 4 år, tror jeg. Så tastaturen mitt er sånn at jeg bare ordnet til tastaturen min når jeg spiller Fortnite og så videre. Så har vi mikrofonen min, som er en Blue Snowball mikrofon. Og så har vi headsetet mitt, som er bare et Razer headset som jeg har hatt i 3-4 år. Så har vi musematte, den er fra Wish. Så musen min er fra Wish, og den er fra Wish. Høytaleren fikk jeg bare av pappa for ikke så lenge siden. Og så har vi, stolen min. Det er en stol jeg kjøper på... En stol jeg kjøpt på en butikk i Jysk. Jeg kjøpte den på Jysk. Helt vanlig stol, som jeg husker ikke hvor mye kostet, men ja, ja. Så det er basic hele setupet mitt. Jeg har forresten byttet rom, det er derfor folk har spurt om setup-videoen. Så it's my setup. Basic, vanlig. En skjerm. Skulle gjerne hatt flere. Gjerne ta doner, så kanskje jeg kommer en skjerm til, og jeg får filmen chatten litt bedre. Så det er basic det. Kan vi prøve å få... Ja, for aldri. Men ja, så det er egentlig videoen. Jeg tror det har vært veldig kort, men det er egentlig alt jeg har. PlayStation, you know, litt rotet her nå da. Men når jeg et nyttår, så blir det bedre setup-video. Da blir det et helt nytt setup, tror jeg. Utenom headsetet, den og skjermen. Kanskje jeg bytter til webcam med kameraet. Og PC-en blir også her da. Men det er egentlig alt. Ja, jeg har i hvert fall alt innpå rommet mitt nå, så det er ganske digg. Ja, så tusen takk for at dere så denne videoen. Gjerne ta en like om dere likte den, gjerne ta på mer om dere følte det. Om den abonner-knappen er rød, så gjør den til grå, da trykk på abonner. Så snakkes vi egentlig i neste video eller stream. Ha det bra.